Vålerenga og Stjernen åpner i kveld den norske ishockeysesongen. Øystein Olsen gir de regjerende meisterne ledelsen 5 minutter ut i første periode. Stjernen i powerplay 5-3. David Natt utligner for gjestene på Jordal. Og 4 minutter ut i andre periode. Alexander Simensen slipper unna markeringen og setter inn 2-1 til Stjernen. Men VIF kommer tilbake og Kenneth Larsen utligner til 2-2 tidlig i tredje periode. Kampen går til sudden death, der Stjernen i overtal avgjør kampen etter 2,5 minutter. Johan Olsson sørger for 3-2-seier til gjestene.